Jeg er sinnssykt spent på hva du skal sette i gang nå. Da tenkte jeg skulle gjøre noe helt annet, nemlig å skape en connection mellom to personer, og jeg er ikke en av de to personene. He looks like a hypnotist. Yeah. He has like the eyebrows and the like intense blue eyes. Like. Er det lov til å bruke gjestedommeren? Ja. Tror det. Kan du reise deg opp, Stian? Yes. Kjempefint. Og så gjerne også ha hjelp av Solveig. Kan du hjelpe meg? Ja. Applaus for Stian og Solveig! Solveig. Så hvis du kan bli stående der, Solveig. Veldig bra. Stian, er du klar? Mm. Vet du, du skal puste ut. Nå er jeg litt sånn knotet, men jeg prøver å få låne av de. Pust nå, Alt. Ok. Bare slapp helt av. Veldig bra. Bare hold fokus på den. Er du nervøs, Solveig? Ja. Allerede? Ja. Har du ikke begynt? Nei. Ok. Nå vet du, du skal slappe helt av du også. Hvert øyeblikk så skal jeg be deg lukke øynene. Det eneste du skal konsentrere om, er å slappe av puste, og se om du kan kjenne noen følelse på kroppen. Ok. Er det fair? Ja. Ok. Så hvis du bare slipper mikrofonen ned, hendene ned, slapper helt av, og så lukker øynene. Du skal ikke lukke opp øynene før jeg sier ifra, ok? Stian, pust vanlig. Akkurat som du føler connection her nå. Helt seriøst. Solveig, kjente du noe på kroppen? Jeg kjente noe på nesa. Gjorde du det? Ja. Hva skjedde da? Noen strøk meg på nesa. Kan du lukke opp øynene, Solveig? Hva var det gjorde for Stian? Han strøk meg på nesa. Jeg har ikke vært der borte. Nei, det kan! Det er mulig. Applaus for Stian og Solveig. Nei! Det er mulig. Det går ikke an! Nei, du altså. Nei. Ja, nå ble jeg litt rørt av at du strøk Stian på nesen. Men jeg vet du, jeg synes du er ekstremt dyktig. Ekstremt dyktig. Dette her har... Altså, jeg skulle ønske at du bare fortsatte. For hva det er du gjør, det må være så spennende å dukke i. Jeg skal grine. Dette her var sinnssykt spennende her. Ja, så det verste er at jeg fikk en sånn etterlengta ro i kroppen bare når du drev å holde på med det greiene foran meg. Det var sånn som huet mitt bare giret seg ned tre hakk, og det har jeg jo savnet veldig. Altså, det var terapi. Nei, vet du hva, det var fryktelig imponerende. Jeg er helt sjokkert. Du har imponert et samlet dommerbord, og vi gleder oss til å se deg igjen senere i kveld. Takk. Tusen takk. Ha det. Jeg trodde han skulle begynne å hypnotisere. Ja. Jeg var sånn at han hadde gjort noe om han. Nå er han hypnotisert, tenkte jeg. Ja, ja, men det føltes sånn. Ja. Du er så løye. Jeg skjønner. Ingenting.